Ja. FPU. FPU, FPU, Fremskrittspartiet, som det kalles. Ja. De klarte faktisk for en del uker siden, og så vet jeg at, at Israel bør bli medlem av NATO. Ja. Og liksom, jeg, du leser den hele Israel-artikkelen her i avisen Dagen, og, og det er faktisk en ting som jeg nevner her. Som er en, et avsnitt i teksten som er ganske interessant, for det har kommet flere jøder sånn i Israel. At ja. Israel bør få særskilt støtte, og bla bla bla, ja. Og Israel, Israel, Israel. Og, og så sier du sånn at, står det at teksten nevner jødenes flukt fra arabisk land, og hvordan disse har fått en nødhavn i Israel. Ja. Ja, jeg skal fortelle, man forklarer jo at jødene faktisk i Israel har flyttet fra de fleste land i verden på grunn av undertrykkelse, ikke kun arabiske. Merkelig nok. Det kom veldig mange fra Europa. De fleste som bor der er, har faktisk europeisk opphav. Noen afrikansk opphav. Etter, etter muren forsvant, så er det veldig mange russisk opphav. Ja. Så det er veldig hyggelig, FBI, at dere skal skrive ting om Israel, men kan du ikke være så snill og sjekke fakta? Ja. Det hadde vært så mye gøyere. Liksom, det kan tas litt mer seriøst i så fall. Og så kan du jo faktisk si sånn at de har jo ikke vært undertrykt liksom det siste århundret heller. De har vært undertrykt i over 2000 år. Ja. Men det er jo den siste resolusjonen som avslutter slik. Fremskrittspartiet Ungdom må mene derfor at den nye borgerlige regjeringen må være kompromissløs i spørsmål som omhandler Israels eksistens. Og forsvare landets innbyggere med stadig trusselen fra naboland. Men det er jo ingen som truer Israels eksistens. I Norge i hvert fall. Nå har jo faktisk Iran vært høy på store kjeften flere ganger sagt at de skal angripe det. Jo, men altså... Det har jo ikke akkurat skjedd. Nei, men det er jo fordi at Israel har faktisk en stor spiller med på laget, og det er USA. Ja, og merkelig nok. Og du vet at ingen i verden hadde godtatt at noen arabiske land invaderte Israel. Nei, ikke Iran engang. Men her er jo spørsmålet. Så da blir det litt smør på flett, blir sånn selvfølgelighet. Ja. Når man starter faktisk en gulfkrig for å forsvare Kuwait, er det man så der fryktelig redd for Israels eksistens? Nei, det er jeg enig i. Men dette med å gjøre det til NATO-land, det er kanskje litt merkelig å utvide alliansen til Midtøsten, sånn sett. Men, spesielt tenker, når de ikke har med Atlantikhavet Ja, sant, jeg synes det blir litt spesielt geografisk sett og Atlantahavsalliansen skal utvides til hele Midtøsten. Det synes jeg er litt merkelig da. Men på en annen side igjen, NATO-land de stenges, det er litt krav til militært sett. Jeg tror ikke Israel kunne gjort på samme måte som de gjør i dag som et NATO-land. Bare se på Tyrkia, ble jo utvilsomt holdt i ørene av NATO. Ja, ja. Sånn sett så har det kanskje ikke vært så dumt egentlig. Og dessuten, de har jo et helvetes militære maskineri. Så hadde det vært et eller annet angrep på et annet NATO-land, så hadde vi jo fått en sinnssyk militær maskin på vår side da. Israel har faktisk verneplikt for kvinner da, har du ikke det? Jep, det har de. Liksom tre år. Tre års militærtjeneste, ja. Tenk på det, gutter. Og ikke, det ikke bare det, men de har jo faktisk... Gardefoss. Ja. Tre år i Israel-militæret, og tror meg, det er ikke noe skole for pushlinger, altså. Det er ikke speiderleir der, altså. Israelerne leker ikke militær, de gutta her. Det er ikke speiderleir. Sånn, de har det faktisk den mest dødeligste kampsporten som er i, registrert og i en menneskes historie, og det er Krav Maga. Ja. Sånn, jeg tror ikke at de ikke klarer å forsvare seg, altså. Nei, jeg tror de klarer det fint, men og så har de allerede allianser som gjør at de er sikkerhet. Ja, pluss at, det her blir for dumt. Ja, pluss at Israel så føler at de må forsvare seg selv så mye. Hva skal de egentlig bidra med? Sant? Det er sånn... Du sender et signal til Midtøsten også, at du tar faktisk ned et land som ligger der nede, faktisk med en Anantravs krigspakt. Det var greit den gangen NATO var en forsvarspakt, men det er jo ikke en forsvarspakt lenger. Det går fast til angrep, og da... Det kan være et signal som kanskje ikke er så veldig heldig for meg. Men det er jo obligatorisk for veldig mange NATO-soldater å gjennomgå vinterkurser i Hedmark i Norge. Der må gutter fra California isbade og sove i snøhul og sånne ting. Har det vært litt interessant å se hvordan israelske soldater fra det klimaet hadde taklet beinhard vinteren i indre Hedmark. Det kunne jo vært litt morsomt i seg selv da. De med ski på beina, det har kanskje vært litt... Israelske skisoldater hadde vært det? Har det vært litt morsomt, tror jeg. Det er jo... Vet aldri. Altså, det er en...
når du er godt trent, så kommer ting veldig naturlig. Altså, ja, kanskje de to første 100 meterne hadde vært veldig verbale, men jeg tror teken hadde kommet veldig fort. Ja. Men jeg tror FPU da hadde gått ganske hardt ut, fordi det, de kunne risikere at de faktisk fikk soldater som gikk med sånne kalotter på. Det hadde ikke vært bra. Nei, ja, ja, nemlig. Det, ja. For meg, da hadde de slittet ganske hardt. Ja, ja. FPU, kom igjen med flere utenrikspolitiske uttalelser. Det er jo underholdet. Kan jeg bare kommentere en ting med akkurat den? Altså, jeg føler liksom at FPU på en måte bare kommer med saken, og så skal liksom på en måte... få de til å ikke bli stemplet som den fremmedfrykte partiet de er. Og en annen ting som er litt viktig her, kanskje de skulle forholdt seg til historie, historien generelt, fordi at jeg føler at de ikke klarer å følge med helt hva som har skjedd. FPU gjør det samme som SU gjør. De, nå, de kommer med masse urealistiske forslag som aldri kommer til å bli noe i regjering. Det kalles for... Norsk utenrikspolitikk har stått fast siden 1945. Ja. Nesten alle partier styrer til den samme linja. Ja. Ja. Jo, for Israel er det sånne små kosmetiske endringer som har lite å sitte og si. Ja. Ja. Og det at israelske statsministeren kommer og gratulerer norske, det er vanlig kutyme. Ja. Norge gratulerte faktisk Obama, de gratulerte Bush. Altså, ja. Det, men, folk må skjøtte oss og se det andre, men folk husker jo ikke så fort. Ja. Men altså, jeg kan jo si at det er litt sånn som en tryllekunstner. Vet du hvordan en tryllekunstner fungerer? Han får det til å se en annen plass enn egentlig der han holder på. Og hvis det er litt sånn, ja, hei, jeg har et forslag, vi gjør sånn og sånn og sånn og sånn og sånn. Og så egentlig det som baktanker er at du skal ikke se hva jeg egentlig gjør det på sidelinjen. Eller som min berømte film. Det er veldig konspirasjonsteori. Her er Smashing Pumpkins med en liten Depeche Mode cover. Never Let Me Down.